Skal vi ta ut smokken nå? Ja, kan du smile til kamera? Nå har det skjedd mye siden sist episode. Nå har jeg kjøpt ny bil, jeg har pusset opp garasjen og fått unge. Hei! Nei, jeg bestemte meg for å shine litt garasjen, så det begynte å bli sånn hyttefølelse. Jeg følte nesten det var så mye rupanel inni her. Så jeg fikk malt veggene litt mørk, og så fikk jeg skikkelig LED-light i taket. Så nå er det skikkelig kjekt å gå ut i garasjen og helle på. Jeg har vært på svenskegrensa og handlet med en ny bil. Jeg kom over en Nissan GT-R R35, et rullende karosseri. Den har vært kondemnert i Sverige, så den måtte jeg bare kjøpe. Yes, da har vi endelig fått startet på GT-R-en. Begynt med å ta ut alt originalt interiør som vi ikke trenger. Så nå gjør vi klart til burbygging. Det er jo en del igjen, men i hvert fall fått begynt. Dashbord og matter og litt ledningsnett og sånn da, som vi skal ta neste runde. Ja, bilen skal fraktes faktisk ned til Polen. Den skal til FAT, så de skal lage styrevinkelkit til oss, produsere det helt nytt. For det er jo ikke laget til R35 ennå. Så det er ikke så lenge til vi skal ned dit. Så nå må vi bare henge i. Sånn, etter en times skruing så er endelig dashbordet løst. Det var ikke akkurat laget for at vi skal ta ut det hver dag, så det er litt tricky å finne alle bolter og sånn, men nå. Alt er litt tricky. Første gang du skal demontere noe på en bil som du ikke har skrudd på før. Det er jo ingen biler som er lik. Vi må prøve å få fjernet resten av det dillet her da. Jeg skal prøve å ta ut ledningsnettet komplett, så kanskje jeg kan selge det og få inn noen kroner man kan. Akkurat nå skulle jeg gjerne ha hatt tak i en klovnen og en ingeniør som har designet feste på den her. For han fant ut at det var lurt å faste den ifra motorrommet i stedet for å skru den innenfra. Pluss at vi skrur den ikke herifra, men vi må av med døra, og så skrur vi den derifra. Derfor her, vet du. Her er det jo kjempegreier å sette en bolt under. Og så under der, bakom vindussystemmotoren. Er det mulig? Jeg rensker ut dashbord og avstiver og det meste av ledningsnettet. Så det er varmeapparatet og litt sånn småtjafs igjen der da. Og så børkmatta og litt elektrisk under der. Og litt elektrisk videre bakover. Hvorfor akkurat denne bilen her? Men jeg synes det er sinnssykt tøff form på karosseriet. Og så vet jeg at det er et bra karosseri til drifting. Darren Kelly i Australia har vunnet 2 sesonger med R35. Ja, litt oppdatering på GT-R-en. Vi har fått fjernet det meste originalt i karosseriet som vi ikke trenger. Freset ut stolfester og fjernet alt originalt ledningsnett, braketter. Sideskjørtet tatt bort, bakfanger, bakløkte.
Fått av døren, så det skal bli lettere å jobbe. Da er det testing av stolen, jeg lånt fra R-aksjon. For å se høyde og cirka plassering. Det er jo alvorlig god plass, så jeg må jo faktisk heve stolen så jeg skal skje over dashbordet, ut i ruta. Uvant å ha så god plass. Det blir bra. Luksus. Du skal bli med på et lite raid på delebilen utenfor til R-aksjon. Skal stjele clutchpedalen, så skal teste den i GT-en. Bare for å se hvordan det blir. Skikkelig surt vær. Det er med bussen. Her vet jeg. Litt fullt. Litt røst, men det blir glassblåser og fullbakker. Og litt snabelstoff på gjennom. Trangt. Da er jeg tilbake igjen i garasjen. Nå har jeg vært og hentet tørris, som jeg skal prøve å ha på asfaltplatene inne i bilen. Eller den lyddempingplater, eller hva søren er for noe. Tørris er et tips jeg så på Instagram. Det var den som testet ut. Den løsner platene av seg selv omtrent, så det skal bli artig å se. Så får vi se da, om tørris funker så godt som hva skal det til? Problemet er å få isen til å holde seg på siden her. Da er asfaltplatene skrapet bort. Jeg hadde faktisk litt for lite tørris, jeg skulle ha dobbelt så mye egentlig. Men det funket jo greit da. Bakis, det funket jo knall. Det var litt verre fremme her da, når det blir så bratt. Det har vært litt mer hamring og skraping her, men den har gjort noe. Da skal jeg gjøre en liten modifisering på girkassetunnelen, bare så jeg får litt bedre plass til clutchhuset. Bare kappe her, og så prøve å få den til å gå litt sånn på skrå her da, så vi ikke går innover. Da er jeg tilbake igjen i garasjen. Jeg glemte minnekort i kamera i går, men det var ikke at jeg fikk gjort så sinnssykt mye. Men jeg har fått punkter på litt her. Bare for å få det til å bli litt likt med andre siden. Få litt mer plass til å ta ut girkassen når motoren står i. Så jeg får sveisferdig her nå, og så lager jeg en bit på endene. Og så blir det vel å begynne med stolfester på førersiden.
Yes, etter å ha vært inn og ut med stolen 14 ganger nå, så har jeg i hvert fall fått tilpasset nye stolfester i chassiset. Det blir ikke helsveis før jeg har fått inn buret, så jeg ser at det ikke krasjer, og så må jeg bli helt enig med meg selv at det var rett posisjon til her nå. Jeg må få tak i stolfester som hører til stolen, for det er vist nye regler på det, og så kan de være litt forskjellige, så jeg får bare prøve for å se. Jeg husker ikke om jeg sa at jeg har fått sveist ferdig tunnelmodifiseringen. Jeg får finslipet og lakket litt, så blir det greit. Vi er live. Live? Ja. Live. Hei! Det var ikke saken jeg skal det. Ja, jeg tror jeg kan begynne å kose litt med den, ja. Hvis du kaller det en kos, ja. Ja. Det var ikke saken jeg skal det heller. Bort var den i hvert fall. Ja. Så nå har du bare sveis på meg her, stål. Ja. Det var det siste røret til stolfestet på passasjersiden. Nå får vi se om det passer da. Fits like a glove. Bare å sveise fast. Er det på å filme nå? Altså. Da holder jeg på å skal prøve å ta av trimmen rundt vinduene. Skal ut med ruta, så tenkte jeg skal prøve å få av det her. Så jeg har løsnet på masse skruer og ymse her, så jeg får prøve nå, så man går av. Alltid spennende for første gangen. Det er litt lettere når jeg skal ta ut frontruta. Og sideruta for så vidt. Stakkars Eriksen blir arbeidsbord innimellom. Da har julenissen vært på døra. Har vi snart snill gutt i år. Tror du pappa blir ferdig før du blir 15? For